Hei, i denne videoen har jeg tenkt å vise hvordan man kan simulere et skrått kast med Python. Det er skrått kast uten luftmotstand, som det står på denne grafen her. Programmet simulerer X- og Y-posisjonen til en kule som blir skutt ut av en fjærkanon. Kula starter en høyde på 1,035 meter, så høyden er gitt av Y-aksen, og hvor langt den går i x-retning er gitt av x-aksen. Så den starter her oppe og har en fart oppover, skrått oppover, og så daler den ned til slutt, og så treffer den gulvet etterpå, når x er lik 0. Når y er lik 0, selvfølgelig. Så i koden så importerer vi Pylab-biblioteket for å gjøre ting litt enkelt. Den har noen funksjoner som gjør det kjapt å gjøre matematikk. Så jeg har først noen konstanter. Vi setter massen til å være 0,145. Og gravitasjonskonstanten til å være 9,81. Tyngdeakselerasjonen heter det. Startfarten er 5,3 meter per sekund. Skrått oppover. Og høyden er 1,035 meter. Og vinkelen er 38 grader med horisontalplanet. Så i linje 13 og 14 så dekomponeres farten i x- og y-retning. Det gjør man ved å gange med kosinusstyrvinkelen. Og så setter vi tiden til å være 0, starttiden. Så har vi to posisjonsformler her. De defineres vi på den måten, def, og så skriver vi navnet på funksjonen vi vil ha, og så hva slags variabel det er, og så returnerer vi en eller annen verdi. Og her ser vi, gjenkjenner vi kanskje at det står v0x ganget med t. Det gir deg da hvor langt du har gått ved konstant fart i x-retning. Funksjonen sy av t, den returnerer da posisjonen i y-retning når du har en starthøyde y0 og en startfart i y-retning som du ganger med t, og så trekker du fra da en halv at i a-en her. Dette er en vanlig posisjonsformel. På linje 25 og 26 så har jeg laget to lister som inneholder x- og y-koordinatene for da, denne bevegelsen. Og lister fungerer som hyller. I utgangspunktet så er hyllene tomme, og så fylles de opp med verdier. Så vi kan se for oss at en liste ser ut som en sånn rutenett. Så i starten er det tomt, og så fyller vi inn verdier på plass nummer 0, plass nummer 1, 2, 3 og så videre. Her nede så simulerer vi bevegelsen. Vi har et tidssteg i simuleringen på 0,001 sekunder. For det som vi skal gjøre nå er å starte i et punkt her. Vi starter i x lik 0 og y lik 1,035 meter. Og så har vi en startfart. Det er greit. Og så lar vi akselerasjonen nedover på grunn av tyngdeakselerasjonen. Vi lar den virke nedover i 0,001 sekunder for å beregne hvor vi ville vært hvor vi ville vært etter 0,001 sekund. Så det er det som skjer her nede. Jeg kaller opp funksjonen sx av t, så tiden starter jo i 0. Og så putter jeg da den verdien der som jeg får fra denne funksjonen, den putter jeg inn i den listen x-verdier. Det gjør jeg med x-verdier, punktum append, på den måten. Og så beregner jeg posisjonen i y-retning når tiden er 0. Og så putter jeg den inn i y-verdier-listen. Og så øker jeg tiden med det lille tidssteget. Fra tiden 0 til 0 pluss 0,001. Så har vi noe som heter en while-løkke som går her. Den skulle egentlig stått 0 der. Den while-løkken den går så lenge y-verdien er større eller lik 0. Og her ser vi at den stopper. Simuleringen stopper når y er lik 0. En while-løkke, den går så lenge dette her er sant, det som er foran kolon. Den går så lenge det er sant. Så lenge sy av en tid blir beregnet til å være større eller lik 0, så vil dette her fortsette å regne ut disse tingene og legge til nye verdier i disse listene.
Og når dette her ikke er sant lenger, så hopper programmet videre til linjen her. Nå skal vi tegne grafen, og da bruker vi plottefunksjonen til PyLab. Vi bare skriver plott, og så legger vi inn da listen over x-verdier og listen over y-verdier. Og da plotter den, men den viser ikke dette her enda, så vi må gjøre litt magi på dette her. Vi sier at titlen på plottet er skråttkast uten luftmotstand. Og så sier vi at x-label er, så er det en liten sånn kode her, dollartegn, x-dollartegn. Det betyr at vi skal få den, utskriften skal være i sånn skrå kursiv. Og så bare har vi meter etterpå. Og y-label, da har vi y i kursiv og parentes meter. Og så sier vi at grid skal være på, da får vi et sånn rutenett, så det er litt lettere å lese av verdier. Og så sier vi show, og da kommer denne grafen opp. Det er sånn denne koden virker, og det er sånn den er programmert. Hvis vi hadde satt mye lengre tidssteg på denne koden her, så ville den sett mer kantet ut, fordi da er det færre steg vi simulerer. Og i tillegg så blir dette her helt feil, fordi i en simulering så er det om å gjøre at disse tidsstegene fra beregning fra det første punktet til neste punkt, at det er om å gjøre at tiden er så liten som mulig. Egentlig så skal den være uendelig liten. Så 0,1 i forhold til et kast som tar kanskje totalt halvannet sekund, så er 0,1 sekunder alt for stort. Så man burde ha et tidssteg som er omtrent en hundredel eller mindre. Så hvis vi hadde vært helt ville og gale og tatt et tidssteg på ett sekund, det blir spennende. Da får vi ingenting. Hva med 0,5 i tidssteg? Det er ikke alltid lett å vite. Dette her gir jo ikke mening at kastebevegelsen ser sånn ut. Så man må ha et tidssteg som er ganske lite, og det kan være så lite du bare vil, men det tar fryktelig lang tid å regne alle disse punktene, så det holder med kanskje. Skal vi prøve med 10 ganger flere verdier enn det vi hadde i starten. Så nå er det en tiendedel i tidssteg. Og jo mindre du gjør den verdien, jo bedre blir tilpasningen til virkeligheten. Så dette var da skrått kast uten luftmotstand.